Vi står her på Nordåsen, Abel Stensrud. Yes. To målskårer i dag. Gratulerer. Hvordan kjennes det å sette to bak Levangers keeper i regnværet på Nordåsen? Nei, det føles helt fantastisk. Jeg så den der komme tidligere uka. Jeg hadde på følelsen at jeg skulle score to, og da var det egentlig bare å gå ut og gjøre det. Men så var det veldig god hjelp av Simen på første, og så en straffe da, så det var ikke det peneste to målene, men jeg tar hvert mål er verdt like mye, så det er det viktigste. Jeg tror det ingen Skjær-fans i dag som bryr seg om akkurat hvordan de målene kom, for det var en vanskelig match i dag. Det regner forferdelig, det glatt, det sleipt. Vi kan ikke akkurat si at det fin fotball hele tiden. Jeg synes det er imponerende når han ikke fikk gul kort i dag. Ja. Jeg synes det var imponerende. Her kommer dagleder Daniel Strand inn og ødelegger intervjuet. Det er veldig bra. Han mener at Abel burde hatt gult kort, men jeg hadde ikke noen stygge taklinger. Hadde jeg noen stygge taklinger i dag? Du får jo hver kamp en del av... Nei, har ikke hatt ett i sesongen. Nei, bare slutte det der. Veldig bra. Tusen takk, Daniel, for det. Nei, men Abel, straffa der, var det en klar straff, eller? Ja, det mener jeg. Fordi det er du som blir felt også? Ja, altså, jeg må se den på video, men jeg blir i hvert fall felt, men ballen er jo litt unna, men han tar jo høyreankeren min ganske hardt, så... Men jeg mener at det er straffe, men de klager jo fælt, da, så jeg vet ikke hva de så. Nei, dommer var godt plassert, og han var i hvert fall ikke i tvil. Og så tar du den selv også. Var det avtalt at du skulle ta disse straffene i dag, eller hvordan var det? Nei, vi drev og kødda litt på trening i går, og tok litt straffer, og da kom vi frem til at jeg og Felix var litt sånn likestilt, og så hadde jeg skårt den før, og så kom den straffa der, og da bare måtte jeg ta den. Det er en så god mulighet til å score, og da jeg følte meg veldig sikker, og så går keeperen tidlig, og da bare setter jeg den motsatt. Det er sånn en spiss tenker. Ja, det er sant. Men nå har vi jo, må vi sannsynligvis klare oss uten Jonny Budesson en stund, men det gjør kanskje ikke noe når vi har en Abel Stensrud på topp som kan gå inn. Du har jo benyttet mulighetene når du har fått i det siste, eller egentlig hele sesongen. Kan det se ut som det blir mer spillestid på Abel Stensrud fra starten og fremover? Ja, selvfølgelig. Jeg håper jo det. Altså, Jonny har vært fantastisk i år, og han er dritgod når han spiller, men å spille sammen med Jonny hadde jo vært veldig bra det også. Og det har vi gjort som i år, men altså, jeg bare spiller fra, enten om jeg spiller fra start eller kommer inn fra benken, så tenker jeg bare at hvert minutt gjelder, og jeg skal bare score, og så er det opp til treneren egentlig, og jeg bare respekterer avgjørelsen uansett. Neste helg er det ny hjemmematch, da er det Sotra. Det gikk jo ikke så bra da vi møtte de borte. Er et revansjesugent lag som vi ser neste helg? Ja, vi skal på eget gress her, så skal vi knuse Sotra. Vi må være mye mer punch, og så ha et helvete strøkk, unnskyld språkbruket, og så skal... Det er lov i dag. Takk skal du ha. Men ja, vi må bare jobbe kanskje enda hardere enn det vi gjorde i dag, så skal vi ta Sotra. Men man får ingenting gratis i denne ligaen her, altså. Det skal jeg love. Det høres veldig bra ut, Abel. Tusen takk for at du tok deg tid til å snakke med oss, og så ses vi neste helg, så får vi se. Forhåpentligvis blir det et par nye scoringer på Abel da også. Det skal jeg skrive inn på. Takk skal du ha.